den på? Da det dags. Nytt lys på arv og miljø. Epigenetikk hadde Lamarck rett. På vegne av Norsk Biologforening, hjertelig velkommen. Det veldig hyggelig at det så stor interesse. At det så mange i auditorium 1 i Georg Sverdrups hus. Og spesielt velkommen til en hel skoleklasse fra Fagerborg. Til tredje klasse, biologi, som skal følge oss gjennom dagen. Jeg kommer til å starte og lukke konferansen. Jeg har en del informasjon og praktiske opplysninger, blant annet. Biokonferansen i år et samarbeid mellom da, Norsk Biologforening, Seminar i vitenskapsteori, Realfagsbiblioteket i samarbeid med Fritt Ord. Og gaven til foredragsholderne sponset av Aschehougs forlag. I år som i fjor så biokonferansen som sagt da, en del av satsningen som Realfagsbiblioteket har på det vi kaller Science Debate. Og det handler om at Realfagsbiblioteket og Universitetet i Oslo ønsker at universitetet skal bli en arena og en møteplass for formidling av realfaglig forskning og formidling. Og også en møteplass for tverrfaglige samtaler innad på UiO. Det innebærer at konferansen streames. Vi online. Den streames på http://www.ubuio.no. Det innebærer også da at vi trenger hele tiden å bruke mikrofon. Og det betyr at vi tenker litt på logistikken når der skal være spørsmål fra salen etter foredragsholderne. Så ønsker vi at spørsmålet blir stilt i salen, og så forsøker moderatorene å gjenta spørsmålet. Så foredragsholderne kan svare. Videre kan dere twittre hashtag bio2011. Så det bare si fra at vi streames her og nå. Sammen med seminar i vitenskapsteori, hvor på en måte modellorganismen vitenskap, så det faktisk et eksempel på to ulike miljøer som tenkte det samme. Og det var at vi måtte ha en dag med epigenetikk. Derfor har vi fått til en stor konferanse med et tett og et spennende program som vi håper vi skal virkelig ha en fin dag. Programmet består av tre deler, og vi skal bevege oss fra evolusjonsteori, den moderne etter Darwin, begrepsoppfatningen av epigenetikk, og over i samfunn og kultur. Vi skal i del 2 også få de molekylære forklaringer på epigenetikk. Hva som egentlig skjer, og hvilke faktisk konsekvenser får det for vårt syn på oss selv, og på evolusjonsbiologi, og på medisinen, og på samfunnet vårt. Og så skal vi ende i et åpent foredrag med gjesteforeleser fra USA, Steven Somi, hvor vi beveger oss faktisk over i evolusjonspsykologi. Og i løpet av dagen så det tid til pauser, men det strengt program, så det viktig at vi holder tiden. Før lunsj, så har vi også et lite strengt oppfordring, og det at vi får ikke lov å gå ut i foajeen her før klokka 13. Og det fordi det lunsj med kultur. Og det betyr at vi har litt tid da, hvis dere har øvd godt på at vi går igjennom og synger Digga Darwin. Det ligger i folderen, og dere lovet meg i fjor at dere skulle øve. Jeg skal love at ikke vi skal synge mikrofon, så vi får bare følge med på teksten. Etter det hele da, så skal vi mingle i biokantina, og de som har meldt seg på skal vi bevege oss til byen til middag. Hele konferansen skal ledes av to unge damer, Marit Simonsen og Norit Ekbo. Så de tar over etter meg, men før det så vi stolte av at vi kan gi ordet til Ole Petter Ottersen, som rektor ved Universitetet i Oslo. Han ikke bare rektor, men han rektor når Universitetet i Oslo 200 år.
Og det krever litt da å få fanget inn, og vi stolte at Ole Petter vil gi oss den ære å åpne biokonferansen. Et nos petimus astra, Ole Petter. Ordet ditt. Vi skal se om vi kan finne PowerPointen. Ja, god morgen alle sammen. Det jeg som skal være stolt av å få lov til å åpne denne konferansen. Det alltid fantastisk å være i vår storstue og se så mange. Så tidlig på dagen og så motivert for en flott konferanse. Spesielt velkommen til elevene fra Fagerborg skole. Jeg håper dere får en like så interessant dag som dere vanligvis har på skolen hos dere. Velkommen til alle som lærere i skolen. Hvor mange det som underviser biologi i skolen? Dere gjør en fantastisk viktig jobb. Og jeg håper også at dere får en god dag her. Og selvsagt også velkommen til alle andre. Nytt lys på arv og miljø. Hva programmet for dagens symposium eller dagens konferanse? Jeg synes at selve målsetningen for konferansen forbilledlig og kort formulert i programmet som dere har fått. Hvordan kan man nå studere hvordan gener reguleres av miljøet? Hvordan kan man demonstrere og finne eksperimentelle holdepunkter for at genregulering kan nedarves fra en generasjon til den neste? Selv om altså DNA-molekylene som sådan uforandret når det gjelder sekvens. Dette utrolig viktige temaer, og jeg misunner dere nesten, fordi at det som skjebnen til en stakkars rektor, at han bare får kjenne på godlukten av de varme rettene. Så mens dere får lov til å sitte og høre på alle foredragene, så jeg nødt til å gå til andre oppdrag. Slik det dessverre å være rektor. Og ikke bare dette interessant, det temaet dere skal snakke om i dag, utifra et vitenskapelig synspunkt, men dette treffer jo til og med rett i hjertet på folkesjelen. Her fra et oppslag i Aftenposten for ikke så lenge siden. Her diskuteres epigenetikk inn i en kontekst som går på arvesynden. Vi fornemmer Ibsen i bakgrunnen. Vi får en liten replay av hjernevask. Født sånn, blitt sånn. Og så får vi selvsagt inn Lamarck. Og en av de som skal snakke senere i dag, Dag Unnlin, hadde da et lite sitat i dette Aftenpost-oppslaget, som jeg synes setter dagens tema i relief. Kanskje skal man ikke le like høyt som før av Lamarck nå, etter at vi har fått en bedre innsikt i epigenetikken. Så dette temaer som opptar oss alle, og som det ble sagt i innledningen, går på medisin, går på vår forståelse av vår egen utvikling, og går faktisk helt opp til psykologi og samfunn. Ja, det et viktig tema. Altid i dag når man skal finne ut hvor viktig et tema, så går man jo på Google og så ser man på antall hits. Og jeg ble litt nervøs, for 2.570.000 hits, det ganske mange. Nesten like mange som man finner på et annet viktig tema, nemlig Universitetet i Oslo. Men heldigvis, vi ligger fremdeles litt foran. Takk til arrangørene. Jeg har lyst til å dvele litt ved det. For som dere vet, så jo dette et samarbeid mellom Norsk Biologforening, Realfagsbiblioteket og Seminaret for vitenskapsteori. Og støtte kommet fra Fritt Ord, som vi selvsagt meget fornøyd med. Men jeg må jo ha lov til å si at Norsk Biologforening har gjort seg skyldig en unnlatelsessynd. De har ikke i programmet gjort oppmerksom på at de fyller 30 år i dag, eller i år. De feiret jubileum, men i beskjedenhet har de altså ikke gjort oppmerksom på det, men det gjør jeg nå her.
For Norsk Biologforening har gjort en kjempejobb i mange år. Gått rett på aktuelle temaer og klart å forene mange norske institusjoner og skoler rundt interessen for biologi. Så, Morten, gratulerer med dagen. Jeg må jo også si at vi er utrolig stolte på Universitetet i Oslo av realfagsbiblioteket og også seminaret for vitenskapsteori. Og realfagsbiblioteket har altså et pågangsmot og en sjarm inn mot dette temaet som er forbilledlig. Og det kommer det til å merke i løpet av dagen. Litt mer over til det faglige. Hvordan skal man definere temaet? Mange av dere som sitter her har jo allerede god innsikt i temaet. Men Stig Omholt, som jeg pleier å lytte til, han forteller meg da at Jablonka og denne artikkelen som dere ser her, selv om den er noen år gammel, setter temaet inn i relief på en veldig god måte. Og som dere ser her, så dreier det seg altså om mange forskjellige felter som kommer sammen i diskusjonen om epigenetikk. Det dreier seg om medisin, forståelse av sykdommer selvsagt, men det interessante som sagt også, hvordan skal man nå diskutere evolusjonsbiologien, darwinismen i lys av de nye funnene som er kommet opp rundt genregulering. Alltid skal man jo ha en historie når man åpner en konferanse, og en av de mest fascinerende historiene rundt epigenetikken, det er jo den som dere ser her. Hva skjedde i etterkant av denne forferdelige vinteren i 1944, da det var sult i Holland? Og så viste det seg det at det som skjedde denne vinteren, det hadde konsekvenser for genregulering hos de da som var i livmoren, var fostre når denne hungeren satt inn. Og her er da noen bilder fra akkurat denne historien. Konklusjonen er altså at hvordan man har det i livmoren kan påvirke genregulering senere i livet, og her var man altså inne og personer som altså var i 60-årsalderen. Og enda da kunne man se spor etter det disse opplevde i sin fostertilværelse. Bare en lite sideblikk til hvordan Universitetet i Oslo ser på dette fagområdet. Epigenetikken er jo en del av et mye større og bredere felt, som vi etter hvert har lært oss å definere som livsvitenskap. En vitenskap som forener mange forskjellige disipliner. Kjemi, deler av fysikken, selvsagt biologi, farmasi, medisin, også delvis psykologi. Forener alle disse vitenskapene inn til en metavitenskap, kan vi kalle det, som prøver å forstå mer hva er liv, hvor kommer vi fra, hvordan skjer aldringen hos oss, og hvordan skal man forstå sykdommer utifra en intens og god forståelse av normale livsprosesser. Så det Universitetet i Oslo ønsker å gjøre nå er å satse på livsvitenskap som en av våre viktigste ting. Og det vi håper på med støtte fra dere og resten av samfunnet, er at vi i løpet av noen få år skal få et nytt bygningskompleks, tilegnet livsvitenskap, øverst i Gaustadbekkdalen. Så på bildet her så ser dere da en visjon om hvordan livsvitenskap med epigenetikk skal plasseres inn øverst i Gaustadbekkdalen, like opp mot Ringveien og i nær kontakt med våre fremste sykehus. En visjon som jeg er helt sikker på blir realisert, selv om det vil ta noen år. Helt til slutt. Det ble jo sagt at denne konferansen er delt inn i tre deler.
Og dere har kanskje fått med dere at det er et eksperiment, epigenetisk eksperiment, som er lagt inn i siste del. Det er det som er fremhevet i rødt. Det er da mingling i biokantina med champis og tapas. Jeg var nettopp på et stort møte i USA, bare for et par uker siden, hvor epigenetikk var en veldig viktig element. Og da ble denne artikkelen presentert. Jeg er opptatt av hippocampus, en struktur i hjernen. Og det viser seg det, at et inntak av alkohol, kanskje noe mer enn det dere får servert i dag, fører til epigenetiske endringer i vår hjerne. Til og med den strukturen som har med hukommelse å gjøre, hippocampus. Så de som arrangerer dette, de har vært så omtenksomme at de til og med har lagt altså inn et eksperiment på slutten av dagen. Så får vi se hvordan det utvikler seg. Lykke til med en fantastisk konferanse. Dere får en hyggelig dag, mens jeg skal gi meg byråkratiet i Volden.